Er det første gang du skjuter? Ja, det er det. Det blir veldig spennende. Aldri prøvd det før? Nei. Ingen form for dykking før. Men bare det nå, når vi tar på utstyret, så kjenner man at man blir liksom litt sånn mentalt forberedt. Det var mye finere enn forventet. Jeg fikk mer smak. Ja. Ok. Det trenger vi ikke filme nå. Ja.